Hei og velkommen tilbake til Lista, bygda som bare for noen uker siden var en bygd helt uten verdensrekorder. Turistene trakk til andre steder, som kunne skilte med verdens største selbuvott, verdens største spark og verdens største kompe. Men i dag markerer vi slutten på det. For i dag åpner vi Rekordparken! Et hav av håpefulle og rekordsugende mennesker, og ordfører Richard Buch har tatt turen for å være vitne til det som skal forandre Listas turistfremtid for alltid. Det var tøft mange som hadde kommet, det var gilt. Nå skal vi kløppe snora, og så skal vi erklære Rekordparken for åpne. Frem til i dag har verdens største spark stått i sparkbygda Tynset. Verdens største selbuvotter har vært i Selbu, og rekorden for verdens største kompe har vært i Lyngdal. Men det er det slutt på nå. Alt takket være en stor mann med et enda større hjerte. Lista, er dere klare til å se rekordsparken? Ja! Bussjåfør, flytt bussen! Heis opp, fortsatt! Da har du min kompa! $560 kilo. Med tre verdensrekorder er troen på Lista tilbake hos befolkningen. Helt fantastisk! Hvordan ser fremtiden ut på Lista nå? Jeg tror det blir den nye turistbyen. Hva tror du om Listas fremtid nå? Det er vanskelig å si. Alle er strålende fornøyd, unntatt én mann. Hvis jeg skal være helt ærlig, så har både lukt og smak minnet meg veldig mye om dansk rugbrød. Det at vi har fått rekordparken nå til Lista i Farsund kommune. Altså til neste sommer så regner jeg med helt realistisk sett at vi vil få en økning i turisttilstrømningen på mellom 20-30%. Og vi håper jo det, at det vi har satt i gang her, det vil føre til mange nye rekorder. Så nå må dere bare sette i gang og bygge store ting og høye ting og breie ting og låge ting. Seremonien er over, men om 1000 år, når romvesenet lander på Lista og spør «Bliplup!», hvem er det som har bygget denne enorme sparken? Vil folkene svare at det var rekordtyven Magnus Devold. Det eneste som var større enn sparken han bygget, var hans hjerte.